Hva gjør kirkens nødhjelp når krisealarmen går? Når nyheten om en orkan, et jordskjelv eller en tsunami tikker inn, forbereder hele kirkens nødhjelp en mulig nødhjelpsoperasjon. Beredskapsgruppen vår kartlegger situasjonen og forbereder seg på å reise ut på kort varsel. Vi tar kontakt med våre lokale partnere på bakken for å finne ut av hvordan vi best kan bidra. Jeg var i Haiti like etter at jordskjelvet rammet i 2010 og i Nepal i 2015. I en slik situasjon handler det om timer og minutter for å redde flest mulig liv. Et kraftig jordskjelv forårsaker enorme ødeleggelser. Mennesker blir skadet og drept i det hus og bygninger kollapser. Vannkilder, avløpssystemer og infrastruktur bryter sammen. Folk kommer bort fra hverandre i kaoset som oppstår. Derfor jobber vi med lokale partnere som kjenner områdene godt. I tillegg har vi en høyst kvalifisert beredskapstropp. De kan trå til der det trengs som mest på kort varsel, hvor som helst i verden.